Velkommen til podcasten Jobb med mening. Jeg heter Ståle. Arbeidslivet er i stadig endring. Det snakkes masse om digitalisering, AI, eller KI, altså kunstig intelligens, effektivisering, omorganisering og behovet for å omstille seg raskere enn før. Og det er jo kanskje ikke så rart, for verden rundt oss, den endrer seg utrolig raskt, faktisk raskere enn noen gang. Og så er det sånn, arbeidslivet, det følger jo da selvfølgelig med. Og så er det noe jeg har gått rundt og tenkt litt på i det siste, og jeg har observert litt også når jeg har vært ute på arbeidsplasser, i diverse møter med ledere. Vi snakker ganske mye om hvordan organisasjoner skal håndtere endring, og vi snakker mye om strategier og planer og effektivisering, men vi snakker kanskje litt for lite om hva all den endringen her og omstillingen gjør med oss mennesker. For det er nå ikke sånn at vi mennesker bare er roboter. Det er ikke sånn at du bare kan trykke på en knapp og tilpasse deg en ny situasjon. Vi har behov for trygghet, vi har våre vaner, vi har følelser, vi har identiteter som er knyttet til jobbene våre. Og når ting rundt oss endrer seg, og endrer seg ganske mye, så påvirker det oss, selvfølgelig. Og kanskje er det også derfor vi ser at så mange endringsprosesser der ute rett og slett ikke lykkes. Kanskje handler det ikke først og fremst om at det er planer som er for dårlige. Kanskje handler det om at planene om endring og omstilling til slutt bare møter menneskene der ute. Og mennesker er jo langt mer komplekse enn organisasjonskart og strategidokumenter og PowerPoint-presentasjoner. Så i denne episoden her så har jeg lyst til å utforske litt rundt det her med noen perspektiver. Hva gjør egentlig all den endringen og omstillingen i arbeidslivet med oss som mennesker? Og hvorfor møter endring så stor motstand der ute? Og hvorfor er det så mange som blir så slitne av stadig nye omstillinger? Og ikke minst da, hva er det både ledere, organisasjoner og ansatte kan lære av det? Jeg har studert endringsledelse, og noe som går igjen der i forskningen er at mange endringsprosesser lykkes man rett og slett ikke med. Vil du tippe hvor høyt, hvis vi tenker i prosent? Det er faktisk så mye som 70% av endringsprosesser i arbeidslivet lykkes vi ikke med. Og det synes jeg er utrolig interessant, fordi det snakkes så utrolig mye om endring og omstilling, og vi må endre på grunn av de omveltningene som skjer i samfunnet. Men du, når det ikke lykkes med de endringene, så handler det sjelden om at planene ikke var gode, eller strategien ikke var god nok, for de er det som regel ikke mangel på der ute. Ofte er det brukt mye tid på å tenke gjennom hvordan det skal gjennomføres, og kanskje har brukt masse tid på å lage en tydelig visjon og satt mål og utvikle handlingsplaner. Alt ser egentlig bra ut på papiret, men når man skal begynne å implementere det, der ute, blant medarbeiderne, menneskene i bedriften, i organisasjonene, så møter en ofte på noen utfordringer. For da møter de planene virkeligheten, og den virkeligheten, den består av levende mennesker. Og noen ganger så tror jeg også at vi undervurderer hvor mye jobb faktisk betyr for oss. For vi tenker gjerne på jobb som noe vi gjør. Eller kanskje fra 8 til 4, veldig mange av oss. Men for mange så er jo også jobben en del av identiteten, og ikke bare mange heller. Jeg tror jobb er mer eller mindre en stor del av identiteten for oss alle. Og jobben gir oss også trygghet, den gir oss tilhørighet, og det gir oss en rolle og en sånn følelse av mestring, og av å bidra til noe større enn oss selv. Så det er litt sånn at når arbeidsoppgaver endrer seg, og når organisasjonen omorganiseres, eller det kommer nye krav, så handler det ikke bare om nye rutiner, eller at du må sitte i en ny etasje, at du må ta med deg planta som du har hatt på kontoret ditt, bære den under armen, gå opp 2 etasjer, få et nytt kontor.
kanskje du har noen nye samarbeidspartnere eller litt andre oppgaver. Du, det handler om noe langt mye dypere enn det. For det som er langt viktigere for oss som mennesker, hva skjer hvis kompetansen min ikke lenger er like relevant? Hva skjer hvis rollen min bare forsvinner? Hva skjer hvis jeg blir overflødig? Hva skjer hvis jeg ikke føler at jeg mestrer det nye som kommer, at jeg ikke får det til? Er det plass til meg? Er jeg god nok? Kommer jeg til å miste jobben? Kommer jeg til å miste den posisjonen jeg har jobbet så hardt for å få? Det her er spørsmål som mange stiller seg, enten de sier det høyt eller ikke. Og det er her jeg tror mye av den motstanden nå mot endring oppstår, når planer, strategier møter mennesker der ute i arbeidslivet. For det handler ikke om at folk bare er vanskelige, at de ikke vil. Vi har grunnleggende behov for sikkerhet og trygghet som må ivaretas. For motstand mot endring, det blir ofte omtalt som noe negativt. Noe som står i veien, noe som egentlig bare må håndteres eller reduseres eller fås vekk. Men motstand mot endring er ikke alltid negativt. Motstand kan jo være en ressurs for at ting faktisk skal bli bedre, for at det skal funke i den virkeligheten som er der ute på arbeidsplassen, i arbeidslivet. Er tempoet for høyt? Er kommunikasjonen for dårlig? Er folk usikre på hva som skal skje? Eller ser de kanskje utfordringer som ledelsen ikke helt har sett? For noen ganger så kan også motstand være et signal om at noe må eller bør justeres. At den planen som er lagt kanskje ikke var like god som vi trodde, kanskje vi ikke hadde tenkt på alt, eller at menneskene som skal leve med de konsekvensene av den endringen eller omstillingen, kanskje trenger litt mer tid. Og her er et viktig poeng, mer involvering, bedre kommunikasjon. Det å bli sett, hørt og oppleve at de blir forstått og tatt på alvor, at de ikke bare er brikker som skal flyttes rundt på. For motstand er ikke kun et tegn på at mennesker er vanskelige. Det er et tegn på at det er også noe viktig som prøver å bli sagt, noe som trenger å bli sagt og løftes frem. Og en annen ting som jeg også har lagt merke til når jeg snakker med folk i arbeidslivet rundt omkring, er at mange opplever at endringer bare aldri tar slutt. Så det er ikke noe rart, enda en ny endring. Det er ikke én endringsprosess. Det er mange endringsprosesser. Og det som skjer veldig ofte rundt omkring er at den ene omorganiseringen som du har vært igjennom, den er kanskje ikke ferdig før den neste starter. Det ene systemet er ikke implementert før et nytt kommer og bare erstatter det gamle eller legger seg oppå, og det blir veldig uklart hva er det som egentlig skjer nå. Holder vi fortsatt på med det gamle prosjektet? Er det et nytt prosjekt nå? Hva foregår nå? Det ene prosjektet er ikke avsluttet før det nye lanseres. Det skjer så ofte, og som jeg sa, som jeg møtte nå, som hun sa, at det er litt sånn, det er endring på endring på endring på endring. Jeg vet ikke hvilken endring vi er i nå lenger. Så du får aldri tid til å lande, og du får aldri helt tid til å kjenne at du mestrer den nye situasjonen før den neste endringen kommer. Og da er det ikke så rart at folk blir slitne og lei der ute, og at det her fører til masse stress ute på arbeidsplassen. Og du, the main point, det her er at folk blir jo ikke slitne og lei eller stresset fordi de er negative til utvikling. But they are human. Vi trenger tid til å tilpasse oss, og vi trenger tid til å skape nye vaner, vi trenger tid til å forstå hva som skjer, og en veldig viktig ting, vi trenger å se resultatet av det arbeidet vi har gjort. Vi kan ikke bare endre på endringen på endringen. Og når vi ikke får den tida der, når vi ikke får de opplevelsene der, så oppstår det som i forskningen kalles endringstrøtthet.
Vi blir trøtte på endring. Og til slutt så bare slutter vi å tro på det. Vi er ikke helt med på endringen. Vi har ikke trua på at det her blir så veldig mye bedre egentlig, for hva ble egentlig bedre sist gang? Og det her er noe som ledere og arbeidsplasser der ute må ta enda mer på alvor. Holde en litt sånn tordentale i regnværet på Østlandet her i dag, rett og slett. Det er noe sånn at regnværet spiller inn på humøret, så da kan det hende jeg blir litt sånn strengere i tonen, men det er likevel noe jeg har gått rundt og tenkt litt på i det siste. Du, samtidig så tror jeg man må jo være realistisk her, for jeg tror ikke det at de endringene fremover kommer til å bli færre. Det er jo ingenting som tyder på det. Tvert imot. Det er ikke sånn at vi bare skal kvitte oss med endringer og omstillinger fordi det ikke funker, eller de bare funker i 30% av tilfellene. Vi ser jo hvordan KI påvirker arbeidslivet og livet generelt, og vi ser hvordan teknologi har endret måten vi jobber på allerede, og prognoser sier jo at det kommer til å endre enda mer. Og en ting som er viktig med tanke på jobb- og karriereutvikling er jo hvordan kravene til kompetanse utvikler seg, og det at vi og du som arbeidstager og må stå i det her med at hvis du utdanner deg til noe i dag, eller den jobben du har i dag, så kan vi ikke nødvendigvis regne med at om 5 år eller om 10 år vi står i nøyaktig den samme jobben. Det er ikke sikkert akkurat den rollen du har nå, akkurat den jobben du har nå, eksisterer om 5 til 10 år, i den formen som det gjør i dag. Men du, det her handler jo ikke om å unngå endring, som sagt. Men det handler litt om hvordan får vi til å gjøre endringer som er til gode for samfunnet, for bedriftene, og for ledere og for ansatte. Hele organisasjoner, og ikke bare bunnlinja, men menneskene i organisasjonen, fordi organisasjoner består jo av mennesker, og bedrifter der ute består også av mennesker. Så du, for ledere som spiller en veldig viktig rolle i endringsarbeidet, så betyr det egentlig at endringsprosesser, de handler jo ikke bare om strategi eller struktur og effektivisering, selv om det er ofte det som blir puttet opp på PowerPointen i møter som presenteres foran alle ansatte. De handler jo om mennesker. Mennesker som prøver å forstå hva som skjer, mennesker som kjenner på usikkerhet, som ønsker å bli hørt, som har vanlige behov, følelser, identitet, som står litt på spill. Og du, jeg har også kjent på det her selv, fordi jeg har stått i 2 store endrings- og omstillingsprosesser i arbeidslivet tidligere, og jeg har kjent på kroppen hvordan det skaper masse stress, både i meg selv, men også ikke minst å se i organisasjonen rundt meg, hva det gjør med menneskene. Og jeg tror noe av det verste er den følelsen av å ikke ha noe kontroll, og bare føle at her kommer det masse store nye planer, og det er bare sånn, du blir bare instruert til å gjøre. Du må bare følge det nye. Det er det mange som kjenner på. Og så er det noe med det her at jo større den endringen er, desto viktigere blir det med kommunikasjon, involvering og det å skape trygghet blant folka i organisasjonen din, i bedriften din. For det er ikke sånn at, problemet er ikke at folk ikke vil. Problemet er at folk kanskje ikke vet, eller er usikre, eller de er jo rett og slett bare ikke involvert. Og kanskje verst av alt, de har ikke hørt noe. Og den endringen kommer nesten som å få en litt sånn sekk bare dratt over hodet. Plutselig så er alt bare annerledes uten at du helt forstår hva er det som skjer, eller hva betyr det her for meg? Eller enda verre, this is the worst part, du begynner å høre rykter. For det er litt sånn, når det er stillhet, når informasjonen uteblir, så begynner vi å fylle det tomrommet med informasjon selv. Da begynner spekulasjonene og ryktene å gå, fordi folk prøver å forstå hva er det som skjer, og så lager de sine egne forklaringer, og det gjør at den usikkerheten ofte blir større enn det den egentlig trenger å være. Det skaper masse uro.
Som med så mye annet her i livet, så handler det her om god kommunikasjon, og det handler om involvering. Det handler litt om å få med menneskene på turen, på reisen, og ikke bare informere dem om at toget allerede har gått. For det er litt sånn det føles for mange der ute. Planlegging er viktig, strategier er viktig, men når den planen blir viktigere enn menneskene som den er lagd for, så er vi ofte på vei inn i en sånn one-way street av problemer. Men arbeidslivet, det kommer til å fortsette å endre seg. Det er det ingen tvil om. Men kanskje trenger vi bare å snakke litt mer om den menneskelige siden av endring, og ikke bare om systemene, ikke bare om teknologien eller om effektiviseringen. Og denne episoden her er et forsøk på det, kjære lytter, å trekke fram den menneskelige delen av det å være i et arbeidsliv hvor det ofte er fokus på de store tingene som teknologien, effektivisering og KI og alt det her. Men arbeidslivet består av mennesker. For når alt kommer til alt, så er det også mennesker som skal leve gjennom de endringene, og det er mennesker som skal lære seg de nye systemene, og som skal håndtere den usikkerheten. Og det er også mennesker som skal finne motivasjon og mening, mens ting rundt dem bare forandrer seg. Og hvis vi glemmer det, er det kanskje ikke så rart at så mange endringsprosesser mislykkes. Så jeg tror ikke svaret ligger i bedre planer. Jeg tror det ligger i en dypere forståelse av menneskene som skal gjennomføre de planene. Takk for at du lyttet til den litt halvrantende episoden her av Jobb med mening. Del gjerne den episoden her på Apple Podcast eller Spotify, eller der du måtte høre podcast med noen du tenker trenger å høre det her. Så høres vi i neste episode.